På gården Halvfjøringen i Ytre Ålvik har det vært dyrket frukt i generasjoner. Bygda har både vedlagende klima og jordsmonn for fruktdyrking. Når de så legger like mye sjel i frukthagen som de gjør i blomahagen, og tek det med seg inn når de arbeider med tørka frukt og bakverk, ja, da vert det både velsmakende og vakkert. Under merkenavnet Haust foredler Turi Alice Skjerbheim si eiga frukt til ting som kundene før må ha. Det er viktig for henne å skape sitt eget. Her har Turi Alice laget seg til med sitt eget kunsthåndverk av frukt og bakverk. Klipper og former frukttre, tynner i blom og kart for å få fram den ypperste kvaliteten på frukten. Alt på gården er produsert for hand med de ressursene som finnes her. Her får du tørka frukt, der det vært lagt vekt på at alle fruktslag smaker ulikt. Tørka frukt vært selt som sunt snop uten konservering eller sukker. Det er fruktkjeks og kaker med frisk og tørka frukt etter sesong. Te lager også slik som i gamle dager, med tørka eple, plomme og kanel. Og du nyter fruktkjøttet i lag med teen. Inspirasjon til dette naturens kunsthåndverk finner hun i fjorden, i fjellet og i gleda over å sette pris på det hun har rundt seg. Det forfedrene har bygd opp, vil hun føre videre med stort og skapende hjerte. Og hun er alltid på leit etter nye og spanende produkter. Haust finner du på Bondens Marked i Bergen, gardsmatbutikken i Østese og spesialbutikker rundt om ellers. Velkommen til gards, og vært inspirert du også.